litt vanskelig å se for seg at noe er så stort at man ikke kan sette tall på det. Vel, uendelighet, det kan komme inn i flere forskjellige situasjoner. Noe kan være uendelig stort, noe kan være uendelig bredt, eller noe kan være uendelig langt. La oss se for oss en uendelig lang tur. Er en tur herifra til Bergen, er det en uendelig lang tur? Nei. Den turen til Bergen har da et startpunkt og et stoppunkt. Det har en ende, ergo er det ikke uendelig. Ok, hva med en tur til Amerika da? Det er ganske langt. Er det uendelig tur? Nei. Det har også startpunkt og endepunkt. Ergo ikke uendelig. Ok, hva med herifra til sola da? Er det uendelig? Det er jo kjempelangt. Nei, det er startpunkt og sluttpunkt. Det er endepunkt. Altså er det ikke uendelig. En uendelig tur er noe som da vil bare fortsette og fortsette og fortsette forbi ut av vårt solsystem, ut av vår galakse og tøye helt ut til universets grenser og enda mer forbi. Ok, det er jo ganske langt en så stor tur, en uendelig tur. Hvordan, det er litt vanskelig å se for seg. Jeg liker også å se for meg noe uendelig som et, på en måte et tall som vokser. Så la oss si at dette uendelige tallet vokser av med. Ja. Så vokser det enda igjen, og så vokser det enda igjen, og enda igjen, og enda igjen, og enda igjen, og slik fortsetter det, uten noen ende igjen, tenker jeg. Jeg kan jo ikke regne ut dette. Dette her, hvis jeg fortsetter slik uendelig mange ganger, og legger til en og en og en uendelig mange ganger, så vil jeg til slutt få noe uendelig. Altså, og uendelig uttrykker med dette her. Greit nok, så 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 fortsetter inn i det uendelige, det blir uendelig. Hva om tallet ikke øker da? Hva om det vokser på en annen måte, vokser mer? La oss si at det vokser 2, og så 3, så 4, så 5, og så videre uendelig mange ganger. Hva blir det? Jo, vi ser at dette her er mye større enn 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1, og så videre inn i uendeligheten. Og dette fortsetter også uendelig. Da må jo dette her være også uendelig, siden ingenting kan være større enn uendelig. Hvis dette er uendelig, denne er større enn uendelig, da blir dette her også uendelig. Greit. Så da vet vi at hvis man legger til sammen samme tallet uendelig mange ganger, så blir det uendelig. Legger man til et tall som blir større og større og større uendelig mange ganger, så blir det også uendelig. Men hva om tallet blir mindre og mindre på hver gang? For eksempel, la oss si at vi starter med en halv. Så legger vi på halvparten, en fjerde, så halvparten av det igjen, en åttendedel, så halvparten av det igjen, en sekstendedel, så halvparten av det igjen, en 32-del, og slik fortsetter det. Hvert steg blir halvparten så stort som det forrige, og slik fortsetter det inn i det uendelige, tenker jeg. Hva blir det? Vel, det er vanskelig å legge det. Det er vanskelig å regne ut siden at det er en uendelig rekke. Jeg krever da uendelig med tid, dersom det er uendelig med steg, og jeg har jo ikke uendelig tid. Jeg lever jo bare så lenge. Uansett om jeg har begynt nå, og fortsatt hvert eneste bidsekund, og lagt til et steg hvert eneste sekund, så lenge jeg lever frem til mine siste dager, så ville det fortsatt ikke vært nok. Det ville tatt, denne rekken ville stoppet et sted. Om barnet hadde tatt over, gjort akkurat det samme, skrevet opp dette her, hvert eneste bidsekund, så lenge dem lever. Heller ikke nok, det vil ta slutt. Ok, så hvordan regner vi ut noe vi ikke har tid til å regne ut? Vel, vi må tenke litt da. Vi ser jo at dette her er deler. Dette er en tonedel, en fjerdedel, en åttendedel, og så videre. Det er en del av noe. Vi kan se for oss at dette her er deler av en hel sirkel. Vi kan tenke oss at denne rekken forteller oss hvor mye vi skal markere av den hele sirkelen. Så la oss begynne da. Først så legger jeg inn en halvdel. Den markerer jeg som rød. Den går her. Den går her. Og så markerer jeg den. Sånn, og den blir finere. Sånn, yes. Der er halvparten markert. Da ser jeg at jeg også har en halvparten over som ikke er markert. Så forteller rekken meg at jeg skal da legge inn en fjerdedel, noe som er halvparten så stort som en halve. Den skal jeg så legge inn. Jeg legger en her. Markerer. Lilla. Yes. Så, neste sted. Så forteller jeg meg videre at jeg skal legge inn en åttendedel som jeg markerer grønn.
her. Og som vi ser, så begynner jo det umarkerte området. Det begynner bare å bli mindre og mindre og mindre. Og hvert nye steg fyller ut bare halvparten av det umarkerte området. Vi kan se det enda bedre hvis jeg legger inn en 16 der, som da jeg markerer gul. Slik, og vi begynner å se at summen av disse delene, en halv, en fjerdedel, en åttendedel og en 16 del, begynner å nærme seg noe. Vi kan se det enda tydeligere hvis vi legger inn enda et steg, en 32-modell, som da markerer oransje. Den går der. Så vi ser, begynner den å nærme seg den fulle en hel. Disse delene begynner å utfylle hele sirkelen. Og denne prosessen her fortsetter jo uendelig mange ganger, som vi har sett. Så må vi tenke oss at det blir mer og mer fylt, denne lille umarkerte delen, bare halvparten av gangen. Og blir mer og mer fylt og nærmer seg. Nærmer seg en mye nærmere omgangen. Og hvis vi tenker at dette fortsetter uendelig, så vil til slutt faktisk, i uendeligheten, det markerte området fylle ut hele sirkelen. Og med det kan vi si at denne uendelige rekken blir en ikke uendelig. Yes, da skal jeg ikke se på noe lignende. Hei, jeg heter Rikke Eftang Meirik, og når jeg har fulgt med litt på hva Jonas har gjort, så har jeg noe jeg lurer på. Hva om vi begynner med en tredjedel i stedet for en halv? Og så tenker jeg, neste ledd, deler vi en tredjedel i tre, så vi får en niendedel. Jeg deler en niendedel i tre, og vi får en 27-del. Jeg deler en 27-del i tre, og får en 81-del. Og slik holder jeg på, eller vi tenker oss at vi holder på inn i uendeligheten. Men får det et svar? Blir det noe? Det vet vi ikke helt ennå. Vi forestiller oss sirkling, sånn som Jonas gjorde. Vi markerer først en tredjedel. Deler sirkling i tre, da. Så har vi en tredjedel her. Med oransje. Og så deler vi en tredjedel i tre igjen. Og vi får en niendedel. Som er greit. Vi deler en niendedel i tre. Og får en 27-del. Som er lilla. For å gjøre dette litt ekstra tydelig, setter jeg opp rekken på den andre siden av sirkelen. Vi starter med en tredjedel. Pluss en niendedel. Pluss en 27-del. Nå ser vi at det neste leddet i denne rekken er en 81-del. Vi deler en 27-del i tre. Og får en 81-del på den siden, som er rød. Og en på denne siden, som er hvit. Vi ser nå at uansett hvor mange ganger jeg deler denne lille biten i tre, så vil det være igjen en liten bit. Og jeg kunne stått her og delt, og delt, og delt. Men det har jeg ikke tid til, ikke sant? Vi kan jo ikke det. Men vi er så heldige at vi er jo ikke bare utstyrt med hender og kritt. Vi er også utstyrt med tanker og hjerne. Så vi tenker oss at siden denne fortsetter i det uendelige, så fortsetter også denne prosessen i det uendelige. Og den deler på tre, og på tre, og på tre, og nærmer seg mer og mer og mer en halv. Derfor så kan vi si at svaret på denne rekken er en halv sirkel. Takk for meg.
Anna, og nå skal vi se på en litt annen prosess. Vi tenker oss at dette her vil fortsette i det uendelige. Og det jeg skal finne ut av er hvor mye av denne prosessen er det som er skravert. Og for å gjøre det så skal vi se på det en gang til, bare steg for steg. Så da tar jeg først og deler inn firkanten i fire. Og så forelegger jeg en fjerdedel. Neste steg deler jeg da en fjerdedel i fire, og forelegger her, blir det en fjerdedel av en fjerdedel, fire ganger fire, da blir det en sekstendel. Og så gjør det samme igjen. En fjerdedel av en fjerdedel av en fjerdedel, fire ganger fire ganger fire, blir en 64-del. Og så vil jo dette fortsette i det uendelige. Og jeg skal finne ut hvor mye er det av dette her som er skravert i det uendelige. Da kan vi se på det sånn her. Vi ser at egentlig så er det bare en form som gjentar seg og gjentar seg og gjentar seg. Og det er denne. Da er det tre biter hvor en er skravert og to ikke. Samme er det her. Og det samme her. Og det vil fortsette. Og siden vi ser, det er jo tre biter. En er skravert, to ikke. Jeg skal finne ut hvor mye er det som er skravert av denne uendelige prosessen. En tredjedel er skravert. Takk for meg. Nå har dere lært litt om uendelige prosesser, og dere har kanskje fått et utvidet begrep på hva uendelighet egentlig er. Men det er jo litt noen unntak, selvfølgelig, alltid unntak. Så vi så tidligere at hvis vi tok en todel pluss en fjerdedel pluss en åttendel pluss en sekstendel pluss en trettitodel, og så videre, og så videre, og så videre, i det uendelige, så får vi jo en som Jonas og Finn viste. Men vi har jo det samme eksempelet her. En tredjedel, en niendedel, og så videre, og så videre, og så videre. Som sagt, i det uendelige. Vi får en todel. Livanna har vist oss noe lignende, men det var jo det samme. Så likheten mellom alle disse tallfølgene og forskjellen fra disse tallfølgene til de to, er at vi legger til noe som blir mindre og mindre og mindre. Så spørsmålet er jo, hvis vi alltid legger til noe som er mindre og mindre og mindre, blir det alltid uendelig? Eller blir det alltid noe? Får vi alltid et tall? Og da har vi denne tallfølgen. Så jeg, eller spørsmålet er jo, hva blir dette? Jeg bestemmer at denne tallfølgen heter S1. Det er bare et navn, det betyr ingenting, men vi kaller den det. Og den er litt problematisk, så vi er nødt til å ta i bruk en ny tallfølge for å bevise eller motbevise hva dette blir. Den kaller jeg S2. Så.
Og som alle andre tallfølger følger denne tallfølgen viss lovmessighet, som gjør at den kan fortsette uendelig. Og lovmessigheten til denne tallfølgen, hvis vi bare går litt nærmere og betrakter denne tallfølgen, så kan vi omformulere alt som står her. Skrive det som S. Det kan ta en annen farge. S2. Vel, vi starter med 1, så det er ganske tydelig. Så har vi en 2-del. Så har vi en fjerdedel pluss en fjerdedel, som er 2/4, som er det samme som en 2-del. Så har vi 4/8, en 8-del pluss en 8-del pluss en 8-del pluss en 8-del, som er 4/8, som også er lik en 2-del. Så går vi enda litt videre, og vi ser at vi har 8/16, som også er lik en 2-del. Ja. Denne prosessen fortsetter jo selvfølgelig, og vi kommer til 32-deler, som blir 16/32, og så videre, men det er ikke skrivet. Så poenget er at jeg bare skriver at denne prosessen fortsetter, og fortsetter, og fortsetter. Og vi ser jo, sånn som vi så på starten, at når vi tar noe og bare legger til mer og mer og mer og mer, og det ikke blir mindre, så blir det jo et uendelig stort tall. Det blir ikke tall engang, det blir en uendelig stor størrelse, som vi så her. 1 pluss 1 pluss 1 pluss 1 og så videre, så videre og så videre, blir uendelig på samme måte som her, blir det også uendelig. Og vi skjønner jo da at når vi fortsetter å legge til en 2-del og en 2-del og en 2-del og en 2-del i uendeligheten, så blir jo selvfølgelig denne tallfølgen blir uendelig. Måten dette relaterer til denne, er at vi kan bruke denne til å se på denne i et nytt lys. Så vi ser at vi starter med 1, så har vi en 2-del, så har vi en 1/3 pluss en 1/4. Og vi ser, det er ikke poeng å regne ut, men vi ser at siden en 1/3 er mer enn en 1/4, så ser vi at en 1/3 pluss en 1/4 er nødt til å være mer enn en 2-del. På samme måte vi fortsetter med de neste 4 leddene, ser vi at en 1/5 er større enn en 1/8, en 1/6 er større enn en 1/8, en 1/7 er større enn en 1/8, og en 1/8 er like mye som en 1/8. Men vi vet i hvert fall at siden de 3 tidligere leddene er større enn en 1/8, så vet vi også at dette må være lik mer enn en 2-del. På samme måte som når vi fortsetter med de neste 8 leddene, så fungerer det samme prinsippet hvor alle leddene er større enn de tilsvarende leddene i tallfølge 2. Så vi kan også se at dette er lik mer enn en 2-del. Så vi kan konstatere med at S1 er større enn S2. Men vi ser også at S2 er lik uendelig. Men siden S1 skal være større enn S2, så må jo S1 også være lik uendelig. Så er det lenger ikke et spørsmål. Ser vi at dette er lik uendelig. Takk for meg. Oppsummere da, hva vi har lært i dag, er at denne tallbølgen er lik 1/5. Og at denne tallbølgen er lik 1/2. Og denne er lik 1/3. Og denne tallbølgen er lik uendelig. Eller uendelig da. Så vi ser at vi har noen tallfølger som blir mindre og mindre og mindre, og det blir noe. Vi får et tall som kan beskrive hele tallfølgen. Den uendelige rekken med tall blir noe. Men i noen tilfeller så fortsetter det bare uendelig, og derfor blir det som sagt uendelig. Takk for oss.